Sandia-sonen starter like over fossen Gilvo. Sonen er 9 kilometer lang og strekker seg helt opp til Gabofossen. Fiskekortene i Sandia er Hersa, Mikkeli, Sarigoski, Barilla og Steinfossen. I Sandia så selges det kun todøgnskort. Hersa er en populær fiskeplass på Stortvann. Kortkjøperne her leier ofte stakerstua ved Mikkeli gård. Mikkeli er førstevalget blant alle dem som blir trekt tidlig ut på korttrekninga i mars. Gården i Mikkeli er berømt som oppholdssted for kong Harald den 5. når han årlig besøker elva med sine kamerater. Naturen endrer seg fra flatere områder til tydeligere dalføre når man kommer til Sandia. I tillegg til den nye gården i Mikkeli, så er også fiskeplassen ved gården og like over i Sandiagoski kjent for god og stor fangst. På tur fra Mikkeli opp til Sarigoski kommer vi til Gammelsandia. Et grunt parti som på lite vann er vanskelig å forsere. Du er nå i villmarka med all den ro og stillhet det medfører. Her er man helt avhengig av elvebåt for å frakte folk og utstyr til fiskekortene. I gamle dager var det også en gård i Gammelsandia. Midt i elva i Sarigoski ligger det store steinblokker som kan skape gode forhold for laksefiske. Når vi kommer til Barilla, så blir fjellene mer markant og brattere langs elvekanten. Etter Barilla er det et langt stritt parti før vi kommer til Vähinima, som også tilhører fiskekortet Barilla. Ronga er den mest brukte leirplassen i det siste fiskekortet i Son. Men de ivrigste fiskerne har leirplassen helt øverst i Steinfossen. Steinfossen er den tredje kjørbare fossen. Det er som navnet tilsier, et storsteinet stryk der man må være godt kjent for å kjøre. Fiskeplassen Steinfossen ligger like over stryket og under Gabofossen. Nå er vi på det øverste fiskekortet i Sandia-sonen. Gabofossen er ikke kjørbar med elvebåt, og skaper et naturlig skille opp til Nord-Europas største canyon og fiskesonen Sautso.